Og her vi fikk problemene. I stad får vi se, da vi I gang der. Der, foran Frøyland og så det noen som skifter bak deg, Iversen og Halvorsen som slåss der sammen med Bredesen over kuren der med Øyvind Johansen Myhren og så det det Iversen som har sine store problemer der da og blir stående til slutt men fremme I teten har vi vinneren av forrige runde Øyvind Myhren foran Reidar, Lars Reidar Frøyland Ja da, det Myhren da Frøyland, og det Halvorsen som ligger på de tre første så det minuken etter min Bredesen da med sin Mercedes der innlått Myhren Det starter 7-10 eller foran Markus 7-10 eller foran Markus på Myhren Ok Da blir åpningen av Øyvind dette Hvem som går I alternativen? Jo da, Ove Halvorsen som stikker nå Ove går nå Og da Bredesen som kan avansere. Alexander Bredesen med bint til her. Bjørn avanserer opp på en trea der, Alexander. Ja, men Myhren nå. Jeg tror Myhren øker litt. Jeg vet ikke om de at Myhren nå. Jeg jo spent på. Vi får Myhrens basering på 1.16-0. 1.16-0. 1.9 foran Markus. 1.9 foran. Og inn er brei inn I alt det her, Myhren. Har føringen fortsatt foran Frøyland, som ja. Også skal inn. Men det blir Bredesen som går opp på annen plass da, og det blir Ove Halvorsen som stikker seg på... Ja, inn på treet på Halvorsen her, men det altså Øyvind Myhren som I føringen med sin BMW, vinneren ifra ja. Forrige minutter. Ja, det bra Og vi får inn på 1.53.36, ja, oi, 1.53.36. Ja, det synes jeg, tenker du.